Kåre, da kamp igjen. Det vanskeligere å motivere guttene når vi skal reise bort enn foran 20 000 trøndere? Det ikke vanskelig å motivere, men klart vi trives jo langt bedre på Lerkendal med 20 000 trøndere, definitivt. Men nå har det vært en lang periode med bare trening, så vi gleder oss å spille kamp igjen, det definitivt. Ja, hvordan det i gruppa nå? Klarer de å holde opp? Ja da, nå har vi har fått trent bra, og så hadde vi helg fri, og så har vi fått trent godt den uka inn mot det. Og vi har jo noen kamper vi ser frem mot her i høst. Nå har vi Sarpsborg borte, som er en all-right match, og så kommer det da Odd hjemme. Glimt hjemme i semifinale og Strømskog er borte, så vi er heldige her på høsten. Vi møter lag som det blir en flott ramme rundt, og det er kamper som betyr noe, og da er det ikke noe problem med å motivere gjengen her. Ja, hva bruker du inn mot guttene når vi skal møte Sarpsborg borte, som da kjemper om sin plassering på tabellen, og så kommer vi og så har ferdig seriemesterskapet? Ja, men det er en gjeng her, vi er 20 stykker, og alle har lyst til å spille semifinale, og forhåpentligvis så har vi mulighet til å spille en finale, så her handler det for hver enkelt å vise seg frem også, og det er mye som skal gjøres i høst, så nei, det ser ikke ut som det er noen som ikke har tenkt seg å spille i høst. Det er bra trykk på trening, og det er bra kvalitet, og så er det viktig for oss at vi holder opp treningsmessig for at vi og skal ha en bedre inngang til neste år. Bare helt til slutt, Sarpsborg, den har vært ganske god i år, og spesielt på hjemmebane. Hva forventer du? Jeg forventer at vi går ut og tar tak i det og skal styre matchen. Det jeg forventer. At vi skal se ut som Rosenborg, og at vi skal skape mer trøbbel for dem enn det de gjør for oss. Og så vet vi at i Sarpsborg så er det, som du sier, godt hjemmelag, så det blir... Nei, det blir en årlig test.